Nej, men när vi pratar, är det höjer. Där är det nya, där är det nya. Åh oh, fan, jag bit! Fortsett å dokumentere turen. Her har vi en til sammen. Ikke like kul som den første sammen da. Det ligner litt på Samuel. Det fortsatt Paulus. Fortsatt Adam. Ja, faktisk. Det der ligner det ikke på meg, bro. Her har vi Sigurd. Vi skjønner til kamera, Sigurd. Hei. Ja, vi har det skaffet deres. Hvor er jo jeg? Det ville mennesker, Silje. Hei alle sammen, hei alle sammen, hei alle sammen. Det er 9. september 2022. Skal gjøre litt sånn liten sitcom. Du skal ikke snakke. Det er hans idé, by the way. Hans idé, by the way. Det var min idé, fortsatt, bro. Det var ikke din idé. Det var min idé. Jeg sa lage med sånn The Office Modern Family. Ja, det er sant, det er sant. Hva faen? Du, din bitch. Han blir alltid irritert. Du har ikke sett Modern Family engang. Jeg lager den. Si meg en av navnene på karakterene. En, bare en. Ross! Hvem faen er Ross? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Han sa det til deg! Hvem er du ikke? Hvem er du ikke? Hva gjør du da, Kristoffer? Spiller du? Den irriterende flexbox-froggy... Er du på 24? Nei, du er på 18. Jeg vet ikke hva han gjør, men la oss se de andre. Ja, men jeg kan bli sånn greie. Jeg kan løse. Han leser manga. Her er det på gang. Hun koder. Hva er det du koder da? Annen hver farge. Hæ? Annen hver farge til en liste nettsiden. Wow. Wow. Det kan ikke jeg. Nei, det er William. Han er veldig veldig. Hallo. Vi lager en dokumentar. Hyggelig. Det var sønt. Nei, vi må fortsette da. Hva gjør du? Jeg er sånn og blinde. Samuel kan fortsette. Blir det sånn en sitt for meg? Nei, nå blir det bare en sånn... Det blir sånn pilot-episode nå. Ja, nå er det pilot-episoden vår. Men jeg tror ikke at du skal snakke. Jeg bryr meg ikke. Så det er liksom en... Det har bare blitt en dokumentar. Det er akkurat det seneste vi har ansett for deg. Som vi aldri vil ha. Stopp. Jeg må ikke... Hei, Molly. Hva er det du gjør? Jeg vet ikke. Koder, ja. Ja. Hva har du kodet nå? Velkommen til Mollys superkule nettside. Så dritkul, han har waffle og alt jo. Mollys egenskaper, flink til å lage nettsider, flink til å lage vafler. Thea sa jeg er god... Jeg har god stil. Jeg har god stil. Thea er hva? Oh. Så ser vi vaskemidlene også. Og det skal komme liksom på andre. Så skal det være inni et hjerte her, skal det være vafler. Og så inni et hjerte der, skal det være vaskemidler. Ah. Først var det til å vaske vaflene. Ja, det er det du ser sånn om, men det er det jeg gjør. Ja. Vel? Wow. Very nice, very nice. Du er en av de beste nettsider vi har sett hittil. Mine er den beste vi har sett hittil. Paulus Bitcoin Generator. Det er argumentable. La oss se. Hallo, Magnus. Vil du hilse på kommentaren? Hva har du lagd? Å, det er du lager film med oss, jo. La oss se. Det er en 3D-prosjekt. Åh! Det er ikke 3D-prosjekt. Ah, ja. Det mener jeg. La oss se 3D-prosjektet ditt, da. Det er 2D. Så kan vi se development etter årene. Åh, wow. Åh, du kan bevege rundt, åh, det er kult! Det, ja. Ja, det er ganske kult. Samen er veldig entusiastisk om disse tingene. Hvis du har lyst på epilepsi, så har jeg altså funksjonen bygget inn. Kasperger, ta... Og så tar vi og kompilerer i kildekoden. Alright. Oh, shit! LSD-stoff? Ja, litt sånn funky bakken. Nei, nei, du er jo litt ekspert på det. Har du gjort koding før? Ja, det er mange år nå. Mange år? Mange år. Jeg håper det blir bra i fremtiden med deg og koding. Ja, det blir bra.
Ha det. Paulius! Har du ikke Burger King? Har du ikke Burger King? Ja, vi kjenner på Burger King. Du, hør på skolen. Vi skal til Jakob. Ok, ferdig. Jakob, hva skjer? Han lager sånn trening, nettside. Er det en treningsplan, eller? Ja, men det er farlige saker. Veldig farlige saker. Uff! Jeg må vise det her, da. Ja, men. De der, som jeg husker navnet på. Her har vi de her. Hva holder dere på med? Det dokumentar til filmoppgaven og greia hans. Det webutvikling. Webutvikling, det spennende, ass. Kan du gjøre showcase på... Ja, det her jo ikke det ordentlige greia, da. Ja, men jeg vil vise oss litt, da. Og jeg bare, oh, wow. Hva skjer, bro? Det her har jeg lagd. Han har... Bro! Nei, det her... Jeg tror han var korrupt, han måtte melde filmen sin. Bro, han fikk en seizure. Mm. Og du, her hadde noen, Elias hadde noen viser. Vis oss. Her er den. Oh! Her, her er. Dette er Lukas. Hvorfor Lukas er dårlig i ARK? What? ARK, Survival Evolved. Åja, oh, ARK, ARK. Ja, ja, ARK. Rotte. Ja. Oi, det var en katt. Det var en katt. Er det en katt eller en rotte? Heather. Nei. Skal vi fortsette til flere mennesker? Ja, la oss gå til det, gruppa mi. Film inn på meg. Der har vi et stor fra GTA 5. Victor, du forteller oss litt om hva du har. Hold fast for deg, det her er Victor. Victor, hva er det du gjør da? Jeg lager video. Om ja, Samuel Tong. Å, det er sant du drar ut om meg? Ja. Han lager video om deg, insane. Men... Kule saker, la oss se hva de andre her gjør. Hallo, hva er navnet ditt? Ja, det er spørsmålet jeg koster. Hæ? Iver. Iver? Å, du er Iver. Så du lager film du også? Lager film av... Tror du det er film? Hva heter han? Henrik. Henrik? Ja, men de alle sitter her og lager film. Ah. Der har vi Dev. Hva skal du si her til han? Dev! William! Igjen! Du vil ikke si at Dev Pack er størst i hele bakken. Lager film også? Kan du vise litt, av videoen din da? Den er litt sånn kjip... Spennende saker. Spennende saker. Hva med deg, William? Går det bra her? Det går utrolig bra. Se her da. Uff, du er død her jo. Mad editing skills. Syke saker. Ja, damn! Vi lager dokumentar, filmgreier. Ja. Vi går til å se tilbake til dette sånn, tre år. Det kommer til å være veldig kult for oss. Ja, man. Hva er det? Vi lager sånn der roomcom-greier. Ja, det er The Office. Eller sitcom, ikke roomcom. Sitcom, sitcom. Sånn, ja. Ok, skal jeg si noe lurt da? Ja, du kan si noe. Spennende saker. Free sound. La oss se hva folka her gjør. Det er mer filmgreier. Ola, hva skjer? Hva skjer? Det er sånn der sitcom-greier. Har du sett The Office? Hva driver dere med? Vi redigerer. Redigerer. Og forsøplet er ikke bra. Mm. Yep, men, se her. Oi. Glem det, ass. Men å rydde opp etter seg er dritkult. Faten her er sånn miljø-aware. Yep. Det er bra. Så jeg må rundt, og så er det sånn.